Oi, hejsan hoppsan. Åh, vad det är skönt att vara naken. Hej dere, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video. Altså, nå har jeg hatt nesten en uke med liksom feber, forkjølelse, snørr, host og alt som hører til. Jeg kan ikke huske sist jeg hadde sånn skikkelig runde med liksom forkjølelse, feber, alt liksom full pakke følelse av drit. Men det var jeg så heldig da å få oppleve nå i forrige uke. Så jeg føler meg endelig bedre. Jeg har ligget i min egen kald og varm svette om hverandre nå i liksom 4-5 dager her. Tygd Paracet Ibux. Ikke tygd, men svelget av Paracet Ibux som det skulle vært en sport. Og jeg har tatt halstabletter, og jeg har laget te, og jeg har holdt på til og med spist en svær klebb med rå ingefær bare for å løsne opp i systemet her. Og det har jo da hjulpet. Kroppen har jo lega seg selv ved at jeg har hvilet som bare den, og brukt smertestillende og andre ting for å... Og andre ting høres ut som jeg liksom har gjort det ulovlig. Vært og tatt noe heroin oss for å bli bedre, men det har jeg ikke. Jeg har da altså tatt tida til disposisjonen, hva er det jeg snakker om? Jeg har da tatt tida til bruk og blitt frisk. Jeg har rett og slett slappet helt av. Og nå er det da mandag, det er en ny uke, og den uka her er skikkelig spennende. Jeg skal på en shoot på fredag, for noe som dere ikke kommer til å få vite om før i oktober, men i oktober får dere vite om det, og det kommer til å bli så sabla fett. Jeg gleder meg så enormt mye, så nå liksom, nå føler jeg at jeg kan si det, at det kommer noe som jeg ikke kan fortelle dere om helt enda, uten å være irriterende, for nå kommer det snart. Og det her er et prosjekt jeg har jobbet med dritlenge, og det er ikke det prosjektet jeg snakket om i forrige video, men whatever, dere kommer til å få vite om det veldig snart. Men, det er som sagt mandag, jeg har vært og ukeshandlet, jeg har også vært og trent, og jeg har vært og fikset brynene mine hos verdens flinkeste Anna. Altså, det å bare få farvet dem litt, det hjelper så mye. Nå tok jeg jo lamination for cirka en måned siden. Det var ikke nødvendig å gjøre sånn full brow-behandling igjen, men bare å farge dem og liksom få vokse og sånn. Det var helt nydelig. Føler meg alltid fresh. Men jeg går derfra. Så tenkte jeg å vise dere hva det er jeg har kjøpt på butikken, for jeg bare vet ikke, jeg elsker å ramse opp det på cam her. Først har jeg kjøpt bananer, jeg har kjøpt brokkoli, sitron, og jeg har kjøpt dill. I dag tenkte jeg å ha fiskemiddag faktisk. Så jeg har kjøpt laks, og jeg har kjøpt knekkebrød, vårløk, sånne her ørepinner, holdt jeg på å si, bomullspinner, druer, fløte, linfrø på salg, mer ingefær, to appelsiner og en agurk. Åh, jeg tror noen kommer, jeg bare sånn, faen. Her er det ingen som skal komme ut. Og så har jeg kjøpt potatoes. Og verdens beste tomater. Kjæresten min og jeg snakket om det her om dagen, at jeg tror ikke det har skjedd en eneste gang siden vi ble kjærester i fjor, holdt jeg på å si, for et år siden typ, at jeg har vært på butikken uten å kjøpe tomater. Jeg tror typ ikke det skjer, for jeg kjøper tomater uansett hva. Når jeg er på butikken, så må jeg bare kjøpe tomater. Det er liksom, det må jeg alltid ha i kjøleskapet. Og så, mine venner, har jeg vært på XXL fordi jeg har fått meg sykkel. Jeg har fått overta sykkelen til mimmen min. Jeg har da fått overta hennes nydelige rød sykkel med kurv og fullt kjør. Mykt sete, skikkelig sånn komfortsykkel. Vært å kjøpe meg hjelm. Jeg tok en landdyren, fordi hodet mitt vil jeg gjerne ta godt vare på. Så det var det verdt å bruke litt pesos på. Sprek, sprek, sprek. Yay! Og så kjøpte jeg også en sykkelpumpe, for det var litt dårlig luft i det ene dekket. Så det skal jeg lære meg å pumpe opp her. Og så en dendrende sykkellås. Den her koster... Hva har det kostet? Jeg kan sjekke. Den var dyr i hvert fall. 500 kroner kostet den her. Det skal vel være bra da å låse på plastikkeren, for folk stjeler jo sykler som det skulle vært OL i stjeling, har jeg skjønt. Så det er bra å være på den sikre siden. Jeg liker at jeg går med den hjelmen der på. Jeg har liksom tatt på meg OL Dark i antrekket da. Det er ikke så veldig typisk meg, men jeg tenkte jeg skulle bruke litt t-skjorter som jeg ikke har brukt på en stund i dag, fikk jeg på meg. Jeg tror jeg skal spise middag alene, så jeg tror ikke jeg trenger også ha alle de fire her ute, men jeg kan jo kleppe min laksefilet i en filet til meg. Da har jeg tatt med meg hjelmen min her, og pumpa og litt av hvert. Står inn i heisen her, og tenkte å gå ned i boden min, der sykkelen står akkurat nå. For jeg skal hente en pakke litt stikk unna, så tenkte jeg å sykle bort. Så da må jeg pumpe og ordne låsen. Nei gud, nå trodde jeg sykkelen låst hjert. Så gjerne heldigvis ikke. Må jo si at jeg ikke kjenner meg sånn superdreven. Her er altså beist av en sykkel. Her er pumpa jeg har kjøpt meg. Det var visst to forskjellige måter å gjøre dette på.
vi bare prøver, tenker jeg. Nei, den lufta her går jo bare rett ut, eller? Her står da altså rakkeren. Jeg har fått pumpa luft i dekka. Kurven er på, og nå er jeg klar for å sykle meg min første tur. Da var det bare å få på seg hjelmen her. Oi! Yay! Looking like a snack. By the way, jeg kan gjøre en liten hjelmhål her, fordi jeg har kjøpt meg noen ting fra Lyko. Så jeg kan vise dere nå om jeg sitter her med hjelmen på snei. Jeg har kjøpt meg påfyll av Olaplex. Jeg tar av den hjelmen, herregud. Jeg har i hvert fall kjøpt meg påfyll av shampoo og balsamen fra Olaplex. Den her er visst veldig bra for å bygge opp håret igjen hvis det er litt slitt og tørt. Og jeg bruker dem her sammen med en fuktbalsam og fuktshampoo. Jeg elsker jo bare å mikse på produkter. Akkurat når det kommer til hår så kan jeg typ ingenting. Der er jeg ikke rette personen til å spørre. Så jeg bruker litt Olaplex, litt vanlig sånn butikksjampo, billig du kjøper opp på Coop-en. Og noen ganger kurer jeg det. Og ja, jeg bare har ikke noen rutine, men jeg liker å teste nye produkter da. Og så bruker jeg selvfølgelig alltid tørrshampo. Det er ikke tørrshampo, det her er varmebeskyttende. Jeg bruker alltid varmebeskyttende, veldig sjelden tørrshampo faktisk. Det her er faktisk en tomme som jeg bare la oppi her, for den nye har jeg tatt inn på badet. Den her lukter i hvert fall helt nydelig, den fikk jeg anbefalt av frisøren min. Så har jeg også spredt opp denne mascaraen her, som har vært min favoritt lenge fra Lancôme. Det er en vannfast mascara som jeg synes holder bøyen. Ja, der begynner Minnie å grave i kassa si, så får vi liksom bakgrunnsstøy. Men i alle fall, den her holder bøyen veldig, veldig godt, så den har kjøpt meg nye. Så kjøpte jeg meg bare en hvit enkel kajal, den har kostet 15 kroner, tror jeg, så det var jo ikke store sakene. Og så helt til slutt så kjøpte jeg meg et nytt translucent powder. Dette er det eneste jeg bruker og har brukt i de siste årene. Det her fra Sensai, det legger ikke gjennom sånne hvite merker i fjeset, og det legger seg generelt bare veldig, veldig naturlig på huden. Litt pricey, men absolutt verdt det, og det eneste som jeg vet holder sminka mi på plass hele dagen. Så, nå tenker jeg egentlig bare at jeg skal sykle bort og hente den pakka mi. Jeg gleder meg, jeg tror ikke jeg tar med kamera i tilfelle jeg skulle tryne eller et eller annet skulle skje. Jinxer ikke det, bank tre ganger i nesa for det. Men ja, jeg er klar for min første sykkeltur. Altså, jeg syklet i drøye 15 min. Og befinner meg nå på stadiet gjennomsvett. Å, Gud. Ja. Mye oppoverbakke, vel å merke. Men fortsatt. Hallois kondis, altså. Hjelp. Dette er da så en liten koffeinboost for kropp og sjel. Jeg bruker denne. Hva smaker det? Hva var den koffeinen? Dotabrus. Dotabrus. Namsi! Smaker sånn skikkelig syntetisk surt eple. By the way, nå er jeg skikkelig. Hva jeg alltid har i treningsbaggen er en vaselin, trusinnlegg, lås og OB. Det er sånn must have. Og den der da, pre-workouten der da, hvis ikke så går jeg jo i. Jeg har på meg trusinnlegg. Men jeg tenkte i hvert fall å prøve å filme litt da, for det er noen som har spurt om det. Så jeg skal se om vi får til å filme litt. I dag skal vi ha en overkroppsøkt. Ok, da starter vi med oppvarming, som er 10x5 push-ups. En forferdelig øvelse, som jeg absolutt har på knærne. Jeg har vel en gang i tiden klart på beina, men ikke noe lenger. Ja, men når man skal ta så mange, så tar man på knærne. Ja. Jeg har ikke telling igjen nå. Asj, det er så forferdelig. Jeg hater det. Jeg har kommet meg til Lone. Jeg har altså syklet ned herfra til Nydalen. Nei, her... Nei. Wow! Jeg har syklet fra Nydalen og ned her hvor Lone bor på Grunnløkka. Det var litt av en lang nervebakke nedligvis. Innså jo da ganske raskt at det blir en radig oppoverbakke hjem. Ikke like begeistret for det, men det får jeg bare ta når det kommer, kjenner jeg. Vi skal spise thaisuppe her borte, a la Lone.
Yes, sir. Yes, sir. Så vi skal rett og slett bare spise middag sammen. Jeg har jobbet og trent tidligere da, som dere så. Eller dere så ikke at jeg jobbet, men jeg var i byen og gjorde litt jobb. Kom hjem igjen, og nå er jeg da her. Åh! Herlighet navn. Det er altså ikke kylling, hvis du måtte lurer. Vegan! It's vegan! Mmm! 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 Det der ser ut som det beste du har laget. Er det det? Ja, det mener jeg. Det der var helt sykt godt. Grisene er sjokolade ute veldig fruktende. Da var maten fortært. Dessert på plass. Dessert på plass. En Kinder Maxi som dessert. Ligger med buksesmekken oppe. Og... Hvis du ikke liker Kinder Maxi, så kan vi ikke være venner. Nei, da har du et problem. Mm. Fytt i grisen. Så tungt det er å sykle. Nå har jeg da syklet opp fra Lomme. Jeg har lagt ut disse storiesene på Instagram, bare for å gi deg et litt innblikk i hva jeg tenker om sykling. Au. Og jeg må altså bare si at det er veldig digg når man er ferdig, ikke så digg når man holder på. Veldig sånn befriende og deilig å sykle når man liksom er der, holdt jeg på å si. Når man først sykler. Men, nei, hva jeg sier, det var ljug. Ikke når man først sykler. Jeg mener veldig befriende når man er ferdig. Eller når man for øvrig sykler i nervebakke, hvor det liksom kun er slippe dalene og nyte musikken. Men nå var det da 100% oppoverbakke. Med unntak av én nervebakke da. Hjem hit liksom, som er 20 meter lang, drøyt. Sikkert ikke det engang. Så har jeg fått kjørt meg. Fikk jo nytig bare nervebakke ned til Lomme da, så jeg får være takknemlig for det. Men den sykkelen til Mimi, den skal virkelig komme godt med, kjenner jeg. Det... Selv om jeg husker jeg tenkte på meg selv da jeg syklet opp, at jeg skal aldri sykle dronen igjen. Men det er jo litt gøy, og det er jo faktisk veldig sånn gratis trening, om man skal tenke på det positive her. Nei, men det var i hvert fall deilig å få gjort. Fått syklet opp. Lone har kjøpt 2 brett Pepsi til meg, som jeg da egentlig skulle ta med. Det droppet jeg relativt fort, fordi jeg skjønte at 2 brett Pepsi bakpå der nå, det hadde bare ikke gått. Så jeg skal heller dra og hente dem i morgen, tenkte jeg. Men det var uansett veldig hyggelig å se Lone igjen. Hun lagde en sykt god thaisuppe. Den kan ikke jeg oppskrifta på, så hvis dere vil ha den, så får dere søke opp thaisuppe på nettet, eller sende Lone en DM på Instagram. Men den var i hvert fall veldig, veldig god. Hun er jo kjempegod til å lage mat, så... Og vi lagde jo masse digg mat sammen da vi bodde sammen, så det er jo ikke noe sjokk for mat å være flink, men det smakte altså helt fortreffelig. Men nå så skal jeg bare fjerne sminka som jeg står og gjør her nå, og så skal jeg hoppe i dusjen, og så tenker jeg egentlig bare at vi ses igjen i morgen, for jeg skal få gå og legge meg. Det er den eneste planen jeg har for i dag. Hey again, my loves! I dag har jeg fått en pakke fra Junkyard! Jeg er jo dronninga av å bruke mine venners rabattkoder. Og nå hadde da Amalie en rabattkode, eller hun har jo alltid en rabattkode på Junkyard, og hun hadde en sykt fin haul. Så da kan dere da se at jeg har kjøpt meg en ny plagg. Jeg har bare prøvd den på, ikke så mye som røsket lappen en gang. Så jeg har brukt koden til Amalie, kjøpt alt for egne penger. Det første var den hettegenseren her fra Kava Company. Jeg likte skikkelig godt det brandet, og jeg synes de hadde veldig mye fett. Og så måtte jeg selvfølgelig kjøpe matchende shorts til. Altså sånn, det settet her er bare Hanna Martine Slottland-baller med personoverhvit foran og bak. Thank you. I love it, I love it. Og jeg skal selvfølgelig slenge det her i vaskemaskinen, så før noen sier det, jeg trenger ikke å bekymre dere for det. Men i alle fall, her er t-shirten. Den er en sånn perfect stor fit på seg. Og så står det Kava Company. Altså, det her var nesten litt sånn impulsivt kjøp, fordi det hadde jeg egentlig ikke planlagt. Men, jeg kjøpte meg selv nye sko. Og de var jo sykt fine. Venninna mi Maria har faktisk dem her, og kjøpte seg dem i sommer. Og det er ikke sånn kjempemasse demping i dem, så de funker jo både til å bruke ute, men også til trening. Eller styrketrening da, hvor man ikke trenger så mye her, blant annet. Ja, så det var retten og sletten mine innkjøp. I dag så skal jeg faktisk på et event som jeg er invitert til med Elixir, og det gleder jeg meg veldig til. Jeg skal også på en frisørtime for å bare få friske opp litt, fordi jeg skal på shoot på fredag, og da har jeg lyst til å se helt smashing ut. Så i morgen så skal jeg faktisk også dra og ta negler for første gang siden jeg gikk på videregående. Jeg har ikke tatt et sett med negler. Nei, jeg tror faktisk jeg gikk i 10. klasse.
Jeg tror jeg tok det til skoleballet i 10. klasse. Og da tok jeg liksom ett sett med negler og var egentlig veldig fornøyd. Synes det var kjempefint, men jeg liksom hadde ingen planer om å gjøre det igjen, fordi det bare var inconvenient og... Hei, jenta mi! Og en følelse jeg bare aldri glemmer er at det, de løsna bak, og så liksom dro jeg meg gjennom håret, og så... Og så hadde man liksom ingen fysisk kontaktpunkt i neglene. Det var sånn, altså sånn, man kan ikke pelle seg i nesa liksom, og kjenne at man peller seg i nesa. Man kjenner liksom bare, nei, jeg vet ikke, dere med negler kan sikkert relatere. Det er ikke det største problemet at ikke du kjenner at du kan pelle deg i nesa på en måte. Det, jeg kan komme på verre ting, men ja. Jeg fikk by the way en DM i går av en jente som skrev at hun heller ville, jeg kan legge inn her. Og det der er jo relativt problematisk. Altså jeg tenkte egentlig ikke at folk var så dumme. Oops, I'm sorry. Det er i hvert fall mye mer sexy å være smart enn å ha de holdningene der, kan jeg i hvert fall si med en gang. Også når jeg skriver sånn, husk på å bruke hjelm, så tenker jeg egentlig at det er litt sånn... Oi, nå så jeg hvor kort håret mitt faktisk er. Jeg har klippet en del, jeg. Det fikk meg også å innse litt sånn, da, det er litt sånn, hallo, selvfølgelig skal du bruke hjelm. Du vil ikke liksom kjøre opp på fortauskanten, og så ligger hjernemassa di på... Igjen der, hvis du kan slippe det, etter beste evne, tenker jeg i hvert fall. Og jeg fikk heldigvis veldig mye støtte på det jeg skrev, som er at selvfølgelig skal man bruke hjelm. Altså, det er som å sitte i en bil og si, nei, jeg tenker ikke å bruke bilbelte, fordi det kan hende jeg havner en ulykke, og da vil jeg se smashing ut. Det er litt sånn, det er litt begrenset hvor sexy du kan være når du sykler uansett. Og så tenker jeg, alt her i livet handler da for fanke meg ikke om hvordan du ser ut. Er det ikke viktigere å ta vare på seg selv? Nei, jeg bare kjente at den meldingen der ble litt sånn, jeg håper jo, for Guds skyld, at det der er kødd. Men jeg husker jo selv, da jeg gikk i sånn, ja, på ungdomsskolen da, startet ungdomsskolen, så var det liksom flaut å bruke hjelm. Og så er jeg sånn, helt ærlig talt, det er veldig mye flauere å være dum i pappen og si, ma, jeg bruker ikke hjelm fordi jeg skal se sexy ut. Så er det sånn, er det prioriteringen i livet? Helt ærlig talt, det er bare veldig dumt. Ja. Jeg forstår liksom bare ikke, hvem er det som skal se deg når du er ute og sykler? Så skal du bare fra A til Å komme deg raskest mulig frem og tilbake, eller om du bare vil ut på en liten søndagstur også, liksom. Beskytt skallen din, for Guds skyld. Ja, nei, men jeg skal ta og sminke meg litt, tenkte jeg. Her var det en ganske fint lys, her har jeg aldri sittet før. Men jeg skal også ta og vaske de klærne her. Og så skal jeg på event, og jeg gleder meg masse. Sånn, da har jeg kledd på meg her. Fått meg en blå veske, blå blazer, mine nye sko. Og en jeans. Der fikk jeg en melding. Nå skal jeg ta med deg på event. Sånn, da er vi ferdige på event. Og nå har vi kommet oss til Sten og Strøm. Jeg har da kjøpt meg en Pad Pak tofu her. 160 kroner for den, og jeg har med meg vann, så jeg kjøpte ikke noe drikke. For the information. De andre er på do akkurat nå. Jeg har vært og shoppet litt på Zara. Jeg har blant annet kjøpt meg den blå skjorta jeg har på nå. Jeg tok bare på den, for jeg synes den var så fin. Og så har jeg kjøpt noe annet også, så jeg kan vise dere når jeg kommer hjem. Men planen nå er i alle fall at Lone har kjøpt to brett med Pepsi til meg på Nordby-senteret nå i Sverige, og de er hjemme hos henne. Pluss at hun har en koffert som hun lånte av meg, og den trenger jeg til fredagen. Så på en eller annen måte nå, så har klokka rekt til å bli 3, og jeg må komme meg til Lone før jeg setter frisøren klokka 6. Og hente alt av ting. Men det bare tar vi som det kommer. Nå skal vi i alle fall bare få spist litt mat, få litt lunsjmiddag i magen, og så får vi bare se hva som skjer. Tofu. Mm. Amalie spiser tofu da. Må jeg respektere vennene. Nå har jeg da kommet meg til frisørstolen her. Sitter her og får håret mitt fiksa. Sitter her også og redigerer dagens video. Sitter jeg nå altså og hardkjørjobber for å få den her opp. Hva er det vi går for i dag? Det er vel bare litt lysning? Litt lysning. Rosa, litt sånn grønn. Lilla. Litt sånn. Altså det var jo strengt alt ikke veldig nødvendig, eller sånn. Det er jo ikke det at håret mitt ser ille ut til at det er så kjempelenge siden jeg har vært hos frisøren og sånn. Men jeg tenkte at fordi jeg skal på den shooten her, og jeg vil look my best, så er jeg så fancy-mancy nå at jeg tar håret og negler i morgen. Det er noe jeg aldri har gjort før, å sette på negler. Så jeg føler at jeg går litt sånn all in for den shooten her, og det er litt viktig for meg, fordi jeg vet at det skal bli så bra som mulig. Thank you.
Altså, fy sør, det her er jo min pamper week. Fy sør, så fint! Du fikk en bort, litt sånn hoppa gær. Åh! Jeg er for skikkelig glad, jeg. Fy sør, så fint! Nå er jeg blant, blant, blant. Sånn, dere. Da var jeg ferdig. Og jeg må bare si at jeg elsker det, og er jo like fornøyd som alltid. Altså, bare se på både frisyra og på denne nydelige farben. Nå tenker jeg at jeg skal dra hjem, legge meg, få smeltet denne videoen her først. Så jeg håper virkelig at dere har likt den, og så ses vi igjen veldig, veldig snart. Ha det!